God morgen. Jeg tror ikke jeg Pia sa det før Pia dro på jobb. Men god morgen. Håper du har sovet godt. Nå sitter jeg og venter på fraktekrigen. 5 minutter igjen. Jeg har kjørt Pia på jobb. Vi har spist frokost. Det ble havregrøt i dag. Eller Pia spiste vel en banan, for den havregrøten hun lagde seg, den var ikke noe god. Så da vet vi det. Da har det ikke noe vits i å kjøpe den noe mer. Og så kl. 12 så skal jeg kjøre farmor til tannlegen. Og så skal jeg hente henne hos tannlegen etter at hun er ferdig. Så skal jeg hjem her og dusje og sånn. Som dere ser, så trengs det. Pluss at jeg og Pia har tenkt til å dra en tur til Sverige i dag. Fordi Pia skal se etter noe fint å ha på seg. Til nå, som vi skal. Vi forteller om det seinere. Ja, så ikke store planer eller sånn i løpet av dagen. Jeg håper å høre fra legen min i dag. For jeg sendte sånn Det er sånn du kan sende melding, da, og så får du time. For du skriver liksom hvorfor du trenger time og sånn, sånn at du kan sjekke hvor mye det haster, på en måte. Men jeg vil bare snakke med henne fordi at jeg har fortsatt vondt. Og sånn som på lørdag når jeg og Peder var ute og gått tur, da. Det var ikke lange turene vi tok, men jeg sleit jo hele lørdagen og hele søndagen, egentlig, med både vondt, ubehag og at jeg var sliten og sånn. Så jeg vil bare forsikre meg om at det er normalt, fordi at jeg er så nervøs for at det skal være noe gærent, eller sånn at Ja, nei, jeg vet ikke, jeg. Så jeg venter på å høre tilbake fra henne i hvert fall. Så jeg håper at jeg hører tilbake fra henne i dag eller i morgen. Så får vi se. Hvis ikke, så får jeg sende ny melding. Gisle la ut bilde på Instagram i dag, så nå har nrkbutikken.no, så det er bare nrkbutikken.no, har begynt å selge jævla homo-genserne. Så Guro har selvfølgelig allerede bestilt seg igjen. Yes. Men det er også, for det var en sånn designkollektiv eller noe sånt, nå begynte å følge oss på Instagram i stad, men det har ikke noe med kampanjen til Gisle å gjøre. Så de driver bare og prøver å skal tjene penger på kampanjen, men det er ikke noe offisiell kampanje. For det er en sånn derre fra noen sånn derre internettside. Jeg får sola midt i øya. Fra noe sånn internett sånn, jeg fikk på følelsen at det var nesten litt sånn der, ikke Kickstarter, men du har jo sånne sider som der du kan sette opp, for kampanjen varer i så og så mange dager greier. Men ikke bestill derfra, for det er falskt. Så bestill heller fra nrkbutikken.no, og det koster 299. Jeg tror Guro gleder seg litt, hun får den i posten. Jeg gleder meg. Vi er framme på Nordby. Det er vi. Det er veldig lite Jeg vet ikke folk hvorfor her. jeg plutselig har fått dialekt. En veldig dårlig dialekt òg, i tillegg. Og jeg er kjemperød i ansiktet, jeg vet ikke hvorfor. Pia er i dokkeavdelinga. Hvor kult er det ikke at du får sånn bilsete? Ja, altså, for å si det sånn, jeg og Pia ønska oss veldig sånn babyborn-dokke når vi var yngre. Fordi Badekar. vi syntes det var veldig morsomt at den kunne tisse og bæsje. Men nå, med tanke på Altså, jeg skulle jo heller ha ønska meg nå, egentlig. For nå, det er jo nå de har utstyr. Vi var Du jo har veldig glad i bil. dokkene vi hadde, da. Ja, det var bilsete. Badekar. Ordentlig sånn stellbag. De hadde en stellbag da vi var små, men den var ikke så fin. Nei, men Vi vi hadde hadde flere stellbag til varianter. dokkene våre, vi òg. Vi Jo, hadde jo. de rosa. Jeg snakker ikke stygt om dokkene våre. Så jeg bare ser at det fins mer til babyborn nå. Potte. Men jeg tenker, hvis du klarer å potty train dokka di, da er du flink. Men du ser jo det bare på selve dokken nå, da. De hadde jo bare jenter når vi var små. Hadde de Ja. ikke det? Se, og den her er jo så søt. Jeg syns den er så fin. Jeg tror jeg hadde valgt den hvis jeg skulle valgt den. Jeg hadde sikkert valgt en av gutta, for dokka mi var jo alltid gutt. Ja. Dokkene til Pia var alltid gutter, og de hadde de mest feminine øya noen gang. Og sånne øyevipper sånn som vi vil ha. Ja. Klokka er 6:55, og det er fortsatt noenlunde lyst ute. Vi er vel i det vi kaller skumring. Men poenget mitt er at det er faktisk lyst. Altså,
altså, det sier litt da når vi kan vlogge bilen klokken når klokka er 6:30 på kvelden. Ja, det er lenge siden vi har kunnet, for å si det sånn. Så dette, det går mot lysere tider, og det liker jeg. Det skal liksom bli greit å kunne vlogge bilen. Litt lenger enn 4. Det er liksom, hvis jeg jobber til 4, så bare nope, mørkt. Ikke mulig. Vi skal bare innom matbutikken også, og så skal vi heimover. Vi har faktisk funnet et par ting som vi kan filme sånn first impression på i dag. Ja. En av dem er jeg veldig, veldig excited for hvis det funker, så er det genialt. Jeg tenker på den kremtingen. Åh, ja, den sminkefjerninga. Ja. Er ikke det det eneste vi har kjøpt som vi skal ha first impression på? Kanskje. Jeg tenker etter, for jeg tror ikke vi kjøpte den andre tingen som vi snakket om, som vi skulle se om vi fant i Norge i stedet. Fordi det er tilbud på den i Norge. Who knows? True. Hvem vet? Vi har ikke kjøpt bursdaggave til pappa, men det var ikke planen heller. Det var jo egentlig det. Ja. For da må vi ut og gjøre det på fredag. Pappa får gave fra matbutikken. Neida. Ja, vi får... Hvis det var sånn at vi rakk å stoppe innom Mosseporten når vi kom hjem. Ja, så det jeg snakket om i går, ja. Det finner du på Kemmerhuset. Ja, da ser vi. Står vi i kø her? Alle skal parkere nærmest døra, vet du. Ja, ja. Der er det parkeringsplass, rett ved siden av vogntoget, holdt jeg på å si. Vogntoget? Ja, men så kjør ved siden. Ja, men Jesus! Hva skjer da? Ja, men du, bare kjør inn der da. Jo, men altså... Eller her. Ok, men butikken er jo der nede, gud, bare kødda. Ja, men jeg vet ikke hvorfor jeg tenkte at butikken... Her, butikken ligger jo ikke her! Nei! Nei! Det vet jeg vel! Gud, du kan ikke høre på meg. Nei, det er jo klart og tydelig. Kommer det bil her? Nei. Nei. Vi har også kjøpt oss nytt sånn stativ til å feste i vinduet, sånn at kanskje Guru kan vlogge og kjøre på en gang. Eller kjøre og vlogge, eller hva som han sier det. 16 minutter. Nyplassen hjemme. Hjemme? Vi har ikke så hjemme. Å nei. Men nei, det er jo i hvert fall en god deal. Ja, hvis du skulle ha så mye, så kan du jo legge det opp i bånda, ikke? Det er sant, det er. Oliven skal vi ikke ha. Pasta har vi nok av. Jep. Ja. Vi kjøpte sånne flytende fond ting på hva er det butikken heter? ØOB? Nei. ØBO? ØOB. De kostet 16 kroner stykket. Ja. Og de her, Guru og jeg, synes det er veldig greit å bruke det her i matlaging. De er veldig gode i supper eller i gryter. Jeg bruker den her som er kyllingfond. Når jeg lager sånn kyllingpie-ting som jeg lager, som er veldig godt. Vi har hatt grønnsaksfilen før, men det hadde vi ikke på den butikken der vi var i dag. Nei. Og så har jeg kjøpt meg vitamin D, for at jeg mangler D-vitaminer. Så jeg bare kjøpte her sånne tyggetabletter, siden jeg ikke klarer å svelge piller. Og så hadde de 30 egg for 30 kroner, det er jo helt vilt. Så vi kjøpte da selvfølgelig med den, for vi trengte egg uansett. Vi var også på Nordby Mat. Der hadde de fått inn noen sånne nyheter fra Santa Maria, som de solgte da i pakker. Eller de har bare lagt i sånne poser da. Men det var da en som er til å lage burger, og de kostet 20 kroner stykket. Jeg synes ikke det er skille, da får du da alt med alt det du trenger av sausen og krydder da. Du får ikke kjøttdeig og sånt selvfølgelig. Så kjøpte vi to av de posene her med løk. Så vi... Ja, ikke sant? 9 kroner for 1 kilo. Det er bra. Så kjøpte vi mer mozzarellaost, for det bruker vi jo veldig mye av. Og jeg kjøpte også
chorizo sånn pålegg-ting. De her sjokoladebitene her er noe som vi alltid bruker i baking, så vi kjøpte en pose av den. Vi kjøpte også to sånne plater med lys kokosjokolade, fordi at vi får besøk av Helle til helgen, så kanskje det blir litt baking. Så Von Guro gelatinpulver. Det her har du lett etter en stund, har du ikke det? Jeg har... Du har i hvert fall hørt om det, sånn... Jeg har liksom gått og tenkt at liksom jeg skulle ja. Se etter det. Så da har vi kjøpt det. Hvem vet hva vi skal bruke det til. Jeg fant de her som er sånn... sånn mellommåltid-type ting, som jeg har aldri smakt før, men det er med hasselnøtt. Det er ikke noe sukker, glutenfri, det er proteiner i det. Så jeg bare tenkte at det kan være greit å smake på dem i hvert fall. Se om de er noe. De hadde også vaniljesmak, men vanilje har de å bli sånn veldig vanilje, så jeg synes denne virker bedre. Mer mozzarellaost. Så det her var det andre setet som vi satt, det er litt større, for det er til noen sånn filling wrap type ting. Men igjen så fikk du alt du trengte for 20 kroner. Og så er det mer... Hva er det for noe? Ok. Mer mozzarella og den andre posen med løk. Og så var det 2 for 40 på Ritz-kjeksen. Så vi kjøpte det, og så hadde vi da sånn ferdig sammensatt ostefat som jeg kjøpte. Vi tenkte vi skulle ta litt ost og kjeks nå til kveldsmat. Vi har blitt sugd inn i The Voice audition-universet på YouTube igjen, og det er farlig, for det kan fort... Da kan det fort gå 4 timer, og så tror du det har gått 5 minutter. Jeg fant ikke noe i Sverige i dag som falt i smak, holdt jeg på. Jeg fant en genser, men, eller en sånn kjole var det vel nesten mer enn... Den på Sisi? Ja. Ja, den var det var en lang genser, kan jeg vel kanskje... Men jeg følte på en måte at den var ikke noe mer pynta enn noe annet jeg har, så det var liksom unødvendig å kjøpe den når jeg på en måte har ting som er like lite pynta som den var, da. Og på grunn av at jeg nå skal inn i den operasjonsprosessen og sånne ting, så er det dumt av meg å kjøpe klær bare for å kjøpe klær. Fordi at det kommer til å bli for stort uansett. Men jeg skal si at på Sissi så har jeg vært en XL nå i mange år. Men nå så var nesten L-en litt stort. Så ja da. Det går fremover. Sakte men sikkert. Jeg glemte også helt... det Guro snakket om at vi skal på. Vi kommer til å forklare det, men det blir litt senere i uka, eller tidlig neste uke. Og så var det et eller annet jeg tenkte på. Jeg har fått legetime! Woho! Ja, woho! Jeg skal til legen på tirsdag, ikke på tirsdag, i dag men, er tirsdag. Men du må forklare hva brokk er. Åja, ja, vi fikk... Sånn ja, skål. Vi fikk en... Ok. Vi fikk en, var det Snapchat? Ja. Ja, hvor vi fikk spørsmål om vi kunne lage en video om hva brokk er. Det er ikke noe vits å ta en hel video på det. Jeg kan forklare det så godt jeg kan. Nå blir det snakk om innvoller, bare sånn at det er sagt, så hvis noen er følsomme på det, så hopp i et halvt minutt fremover eller noe sånt. Det første brokket jeg fikk, som er da det som lå litt sånn i mellomgulvet, er det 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 heter? Ja, det var et brokk som kom fordi at etter diverse operasjoner så hadde noen av musklene i magen min vokst for langt fra hverandre, så det ble på en måte et mellomrom der som da fettvev og tarm og innvoller, holdt jeg på sitt sånn sett, kunne komme ut. Så brokk er, jeg husker... Ja. Altså, jeg kan ikke liksom det tekniske, men det er når noe som er, altså det er fettvev eller innvoller, tarm type, som kommer ut av åpninger i bukveggen og sånne ting, som da former en sånn klump. Dette er en veldig dårlig måte å forklare brokk på, men jeg hadde da 2 steder hvor det var sånn hull. Altså, jeg skulle vært lege. Guro MD, her er jeg. Men altså, jeg hadde 2 hull
i bukveggen, som det kom tarm og fettvev ut av, som da lagde disse klumpene, som da er brokk. Så det er ikke noe som er fjernet, men det er på en måte dyttet tilbake, og så er det da lagt på sånne nett som holder det her på plass. Ikke sant? Altså, kunne jeg forklart det bedre? Ja. Klarer jeg det? Nei. Jeg mener å huske at jeg har lagt igjen en kommentar på en av videoene rett etter at jeg ble operert. Så tror jeg la igjen en sånn teknisk... Vi så søkte på Google eller noe sånt på hva brokk var. Og så tror jeg vi la det igjen... Det finnes jo mange forskjellige typer. Ja, for jeg hadde navlebrokk, og så hadde jeg da det andre brokket. Ja, og det er operasjonsbrokk. Ja, du hadde. For det er sånn armbrokk eller noe sånt. Men mitt også er jo, mitt navlebrokk er jo annerledes enn ditt navlebrokk, for ja. Min kommer jo ut av navlen. Ja, så mange forskjellige brokk. Jeg hadde to typer, og nå har jeg ikke den lenger forhåpentligvis. Men jeg har i hvert fall da fått time hos legen på torsdag, 10:30 om morgenen, og det skal bli så deilig. Følte du med 10:30? Hva sa jeg? Nå sa du 10:30. Ja, 10:30, 09:20. Og det skal bli så deilig å komme til henne. Jeg føler at jeg maser noe innmari på henne, men jeg er bare så nervøs hele tiden for å få vondt, og for at det her skal komme tilbake. Jeg tenker så mye på det, at jeg sover dårlig om natta og sånne ting. Så det bare handler om at jeg får kommet meg inn til henne, snakket med henne om det er normalt, at jeg fortsatt skal ha så mye vondt og ubehag som jeg har, at alt står bra til. Det handler mest om å roe ned meg, egentlig. Fordi at jeg sliter litt med nerver og... Ja. Som dere ser. Jeg sliter litt sånn oppi hoden min med alt dette greiene her. Så det skal bare bli fint å komme til henne og så få snakke med henne. I morgen så skal jeg opp tidlig. Tidlig. Jeg skal opp 5:30. For jeg og Kine og Moi skaper et lite eventyr, som vi kaller det. Og alle vet at eventyr, det starter 5:30 om morgenen. Også i morgen skal jeg også lage middag til kjæresten min, så jeg må finne ut litt sånn koselige ting å lage da, for jeg har lyst til å lage noen sånn koselige, litt små romantiske greier. Mest sannsynlig så blir det en pastarett. La oss være ærlig. Det er som regel det jeg lager. Så, nei da, men nå er klokka 10:50, så vi må si takk og adjø, som vi pleier. Vi sier vel aldri adjø, men er det det vi skal begynne med? Adjø! Nei, jeg tror vi skal holde oss til. Mwah. So long, farewell, auf Wiedersehen, good night. Ok, ja. Natta! Natta!